Ola Vegan Hattusa og Petter Nordtug, ikke sant, fra Mosvika. Altså, I have a message for you. Nei, nå må det være slutt, bare revvalangrenne, vet du. Nå gjør dere sånn som han Magnus, Mohan Jørgen Gråbakk og Emil Hegle Svensen, ikke sant, trøndere like god som meg. Nå går dere hen og tar gull i morgen, hvis ikke, så skal jeg personlig kle dere ut som en Salman Rushdie og sende dere på sykkel gjennom Teheran. Gutta, gull er pari, ja. Så ønsker vi vel også lykke til fra oss reservetrøndere på Sudalsøra. Nå går det vår vei. Heia Norge, heia Nordtug, heia Hattestad.